Hei, i denne videoen her så skal jeg bytte E-Call-batteri på denne Ioniq 5. Det har i hvert fall forhandleren ganske godt betalt for. Men du kan jo gjøre det selv også. Jeg har kjøpt bruksanvisninger til hvordan man demonterer og gjør forskjellige ting på bilen. Jeg kan legge det i beskrivelsen også. Jeg har skrevet ut alle tingene som er nødvendige for å bytte E-Call-batteriet. Det ser ganske omfattende ut, egentlig. Men det er ikke så ille som det ser ut som, egentlig. Så la oss først ta en titt på hva som må gjøres. Ja, her har jeg bruksanvisninger. Og bruksanvisningen jeg har kjøpt, jeg vet ikke hvor godt vi får det på film her, men jeg legger det i beskrivelsen. Men her forklarer dere rett og slett hvordan du tar ut E-Call-enheten. Det er 3 skruer og noen kontakter der. Det er ikke verre enn det. Men det står at du må fjerne Glowbox først. Ja, da går vi til Glowbox, hanskrom. Hvordan fjerne den? Ja, det er de skruene der. Det er litt mye i forhold til hva det vanligvis er, spør du meg, for å ta ut et hanskerom, men ok. Men det står jo da at vi må ha ut CrashPad Center Panel først. Ok, da finner vi jo den bruksanvisningen, men da får vi jo beskjed om at ok, ja, det er ikke så mange, det er 1 skru og noen klips. Men vi må jo da ha ut Ventilation and Air Condition Heater AC Control Unit, altså der du justerer varme og sånn. Og du må ha ut CrashPad Center Lower Tray. Det er den som er der nede. Ok, da må vi se på det. Og da finner vi CrashPad Center Lower Tray. Den refererer i hvert fall ikke til at du må ta vekk noe annet først. Tar ut den der filten i bunn. Den har en skrue under den filten og 2 klips på hver side. Og så kan du ta av ledningen og sånne ting, men det er ikke nødvendig for denne jobben her. Men du må løsne der. Så var det denne her. Den er kurant å fjerne den også. Men du må ha vekk CrashPad Granish, hvis jeg uttaler det riktig. Ok, den har vi her. Den sier også at du må ta vekk airvents først, men det er ikke nødvendig. Du kan ta ut bare den. Den har 1 skru der. Og så popper den ut. Og så må du under rattet løsne det dekslet her, fordi at det henger sammen med den andre som vi så på i sted. Så den har 3 skruer og rett og slett klips. Men vi må jo ha vekk det sidecoveret også, og det klipser du bare av. Det er også dørpakning, men den løsner du bare, så kommer du helt fint til der. Det var en gjennomgang av alle stegene som må gjøres. Men det er noen snarveier her, så det er ikke så ille som det ser ut som her, altså. Det er ikke det. Men mye av dette må man gjennom, men det er ikke så ille som det ser ut som. Jeg tenker at har du demontert litt paneler før, så er dette her, du har byttet batteriet på 1 time, kanskje under da. Så det er ikke så ille. Jeg har nå allerede tatt demonteringen 1 gang, rett og slett, for å være sikker på hva som står på det batteriet, og få bestilt riktig batteri. Så jeg kan se bildet her, hvordan det ser ut. Det kan også se litt ekstremt ut, men jeg har ikke løsnet en eneste kontakt med unntak av selve E-Call-modulen. Og når det er sagt, løsner du noen kontakter, ta alltid av minuspolen på 12-volts-batteriet før du løsner noe, sånn at du ikke får noe feilkode på bilen, eller andre skader som kan skje. Så gjør alltid det først. Men nå må jeg vente på det nye batteriet. Det kommer noen uker, og da kommer del 2 av denne videoen her. Men jeg legger i beskrivelsen denne dokumentasjonen,
sånn at dere kan få tak i den. Jeg synes ikke det var veldig dyrt, så jeg anbefaler kjøp den dokumentasjonen her hvis du vil gjøre ting selv. Og selvfølgelig så legger jeg i beskrivelsen også link til batteriet som jeg har kjøpt. Så med det så tror jeg vi sier oss fornøyd for del 1 av e-koll-batterisaken. Og så kommer jeg tilbake med video der jeg skal vise steg for steg hvordan jeg bytter batteriet i hvert fall, når jeg har fått det nye batteriet. Takk for at du så på. Ha det bra.